Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Oksnes, og dette livet I nord. Klokka nå 10.35, og dagen godt I gang. Det vil si at jeg har fått gjort med så å si ferdig med redigering av gårdagens vlogg, og har egentlig ikke så veldig mye mer redigering som skal gjøres akkurat for øyeblikket, for jeg har noe som trenger å ligge og saturates. Jeg tenker å ta litt tid sånn I bakgrunnen, så skal stå render og alt mulig sånt. Så hva skal jeg gjøre I dag? Det grå vær ute, fare for regn, og du vet jo, jeg blir jo livredd hvis det regn I nærheten av meg, så det vil si at vi antagelig setter oss inne. Neida, grunnen til at vi setter oss inne I dag for det at, hvis du har fulgt meg på bloggen igjen lenge nok, så vet du at vi mistet ca. 6 måneder med recording på den andre kanalen vår, den gaming-kanalen. Og det var irriterende. Og det noe som vi driver på å prøve å kave oss tilbake igjen og rekorde så mye som overhovedet mulig, men alt sånt skal rekordes og redigeres og lagres og alt mulig sånt. Og yes, det blir tatt sikkerhetsbackup av nå. Det blir ikke lagret kun på en harddisk. Å nei, nei, nei. Det blir lagret på flere harddisker. 3 for å være spesifikk. Men på grunn av det, så vi litt sånn akterkjørt der, så vi skal ta og fortsette å rekorde. Og jeg skal ta og vise litt I ture hva det vi driver på å rekorde, og hvordan den prosessen egentlig foregår. Sånn, der var frokosten pinade unngjort også. Og vi klar til å vise frem litt hvordan det ser ut på behind the scenes når man rekorder for gaming-content på denne kanalen. Jeg vet det en god del som har lurer litt på den. Hva det vi holder på med? Hva det vi... hvordan ting foregår og alt mulig sånt? Hva tid kommer det noe content blir releaset på den kanalen, og ikke minst hva heter kanalen? Kanalen ligger oppe på YouTube, men der fint lite til ingenting av innhold på grunn av det jeg sa I sted, at vi møster rundt om 6 måneder med recording, så la oss ned I et hjørne, hvert et hjørne, og gaula I rundt om 3 måneder på grunn av det. Nei, kanskje ikke 3 måneder siden det skjedde. 3 vekker siden. Jeg vet ikke, jeg husker ikke. Det var ikke, det. Det var ikke så ille at vi la oss ned og gaula. Men, det var ille. det skal fuglene vet. Men tilbake til det vi holder på med her. Hva det vi trenger? Hva det vi gjør for noe? Dere har kanskje sett I bakgrunnen her, så bruker det å henge en mikrofon. Jeg har flere mikrofoner. Jeg har en røde podcaster-mikrofon som vi bruker til voiceover og sånne ting. Men vi har også investert I en Yeti Blue Procaster eller noe sånt, tror jeg det heter. nytt konsept, men en stikende god mikrofon, og den 100% essensiell for å få rekordet det vi trenger. Og den har vi her, hvis vi ser bort ifra at du anner seg til å spille et mobilspill, men så venter jeg på at jeg skal bli ferdig og forklare det her angreren, så har vi en mikrofon hengende her imellom oss, som vi kan styre. Den stikende bra, jeg kan bestemme om at jeg skal ha rekording kun fra en side, eller fra to side, eller om at den skal være fra alle siden. Og kommer på en relativt god boom her, som har sånn høvelig rekkevidde, og boomen den kranen som den står på der da, for å få stille inn. Ikke alle mikrofoner leveres med like gode løsninger. Jeg vil si rødes løsning nok hakket bedre enn denne, men alltid sett bruk. Og røde sin har vi her, den røde podcaster. Og det som her kalles for et popfilter for å rense vekk plosiver, sånn som P og T og sånne lyder som blir, ikke minst S. Hvis man lager en S-lyd, så blir det veldig forvirrende av og til. De mikrofonene som rekordet med nå har ingen bygd allerede, så vi skal være trygge der. Hvis vi ser bort ifra alt rotet I bakgrunnen her, så kommer både røde sin og denne Yeti med en shockmount. Så dette gummistrekk som festet opp, sånn at hvis det kommer noen vibrasjoner nede på der stativet festet, så skal det ikke reverberate eller vibrere hele veien opp og ut I mikrofonen, for således igjen renere og bedre lyd. Annet utstyr. En trådløs gaming-mus fra Logitech. Og ikke minst et tastatur stående her nede. Jeg bruker bare å klaste opp og ha det over her når jeg bruker keyboardet med oss, eller tastatur og mus blir det på norsk. Men I dette tilfellet, og det spillet som vi skal vise litt fram I dag, så bruker jeg denne. Det en DS5-kontroller, eller en PlayStation 5-kontroller. Men det heter DualShock. Så derfor det yes. Men uansett, hvis du interessert I å vite hvordan I verden for å klare å bruke en sånn sak på en Windows-maskin, så det bare å kauke og si ifra, så skal jeg alltid klare å lage en tutorial på hvordan du gjør det. For hvis du inne I gaming-verden, så vet du at
PlayStation og Windows går 100% overhodet ikke overens. Nei, skal du bruke en sånn kontroller på en datamaskin, så gjør du det lurest og enklest i å bruke en Xbox-kontroller. Jeg har aldri hatt en Xbox-kontroller, aldri sett en Xbox-kontroller, eller tatt igjen. For at de asymmetrisk, og som person med OCD, så vet ikke om jeg klarer å sette og spille med noe som asymmetrisk. For det vi ser her, de symmetrisk. På Xbox så står denne her oppe en eller annen plass, og den står fortsatt der, sånn at ting askew, eller på skjeva. Og på skjermen så ser ting nok så snålt ut med mange, mange bilder i bilder her. Men det er bare OBS, eller Open Broadcaster Service, som er et åpent og gratis program for screen recording, eller voice recording, eller et hestlas av andre ting. Et av de kraftigste programmene som er faktisk å få til PC innenfor recording software emnet. Startet det her, og ser at alt er omtrent sånn som det skal være. Da minimaliserer jeg det rett og slett bare, og så er det bare å gå på Steam og velge hvordan spill man vil spille. I dette tilfellet så driver vi på oss å spille Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Og som vi ser så har vi kommet oss 32,5 timer inn i spillet, vi spillet sist i går, hadde vi session. Spillet ikke 32 timer i går, jeg tror vi var på 7,5 timer, noe sånt i går med recording. Og jeg kan si så mye som at hvis vi sier 10 timer med recording, så har man en rundt om 2 timer på dette spillet med opptak. Og det jeg skal ta her nå er rett og slett å trykke play, og så ses vi inne i spillet. Da kan jeg bare si velkommen til Bolivia, og sånn ser det ut inne i spillet. Jeg har til og med satt et norsk lite flagg på rangstiden her. Vanligvis så velger norske flagg på klær og rangsler og sånne ting. Hvis det ikke lar seg gjøre, så velger det brasilianske flagget. For grunnen som jeg skal komme tilbake til på vloggen proper, når jeg har litt bedre tid til å forklare akkurat det da. Ikke for det som steker hans nøye, men det kan jo være greit. Men det jeg skal ta gjøre nå er å rett og slett bare finne et oppdrag å gjøre, og så kan jeg vise litt hvordan vi gjør oppdragene. Både på skjermen sånn som du ser det nå, men også hvordan det ser ut fra våres perspektiv. Sånn, da har vi funnet oss et oppdrag her. Et veldig lite, enkelt og lett oppdrag. Men Ghost Recon er navnet på spillet, så la oss prøve å holde oss så i skjul som overhovedet mulig. Det er, ser på marken der, så er det 83 meter til objektivet mitt. Men jeg skal ta og sende opp en liten drone. For således så se om at jeg finner ut om at det er noen skumlinger som ikke skal være her. Og hvis vi ser nede til høyre på kartet, så ser jeg at det er veldig lilla, som indikerer at som indikerer at her er fiendtlige factions i området. Og hvordan tar man ut de her karrene? Hei. For det første så er dette, som jeg sa i sted, et spill som har mye med stelt og sånne ting å gjøre. Men akkurat i dette tilfellet her, så vel er faktisk talt å ikke bruke stelt, på grunn av at jeg føler at det var så mange av de. Ok, la oss bare... Nei. Han kom veldig nært. Sånn, ok. Tikk. Ok, dette gikk ikke helt etter planen. Ja, nei, vi er ikke under. Det er dere som er under angrep. Nei, ok, ja. Kom fram igjen. Tør du å komme fram igjen? Du lever en igjen. Noen. Nøp, så enkelt kan jeg gjøres. Dette var et veldig lett oppdrag da. Jeg synes jeg kan ikke klage på det. Nå har jeg allerede sjekket her med droner og funnet ut at det var ingenting annet av farlige ting. Men dette var objektivet her. Skal ha tak i denne greien, så ta den bare. Nei, sånn ja. Der ja. Kjempeflink. Og det var et bildebevis etter andre slag. Kan vi inn og se på det. De har blurret ut sjekken. Ja. Noen må vel gjøre det også. Det var faktisk et par til.
Jeg tror vi var ferdige, men nei da, jeg ser det kommer en bil til. Men jeg tror dette er konkluda på denne siden av skjermen, sånn som jeg ser det. Og sånn ser det da ut når man sitter og spiller en hel dag. Jeg sitter og prøver å markere sånne her tusenlager som skal skytes. Har du fått rekordet noe da? Ja, litt i rønne. Det blir det nå som oftest. Men det er vel ennå en god del igjen. Jeg husker ikke hvordan levelet var på, men jeg tror vi er så å si nettopp her i bunk. Så det her er mer sånn øvelsesøye med? Ja, dette var vel for å vise litt hvordan det ser ut behind the scenes når vi setter rekorder. Vanligvis har vi ikke på de mikrofonene som vi har her, kun på der som vi har sett mellom oss. Og vanligvis er det jeg som setter i den stolen, ikke han rattet da. Jeg setter da med PC-en på fanget og... Jeg har en sånn liten kontroller her også. Sånn, så mens at jeg trykker der og setter i pause, så er det sånn det ser ut her. Et aldri så lite klepp muligens med og Anne i lag på det her gangen i multiplayer-delen kanskje er på sin plass. Vi får se hva vi klarer å få til, og ikke minst husk på å få rekorder. Men sånn ser det ut her, og da er det stort sett vi gjør hva regneste blir det i dag, i tillegg til redigering og sånne ting da. Hvis at... Når vi er ferdige med dette, som jeg sa i sted, så trenger vi å redigere, så det blir neppe gjort for noen dager, noen uker. Det kommer alltid an på. Får vi 10 timer inn i dag, så er det 10 timer som skal redigere, så kondenseres ned til 1, 2, 3 timer, noe sånt. Så hva tid det blir og sånt, det er litt vanskelig å si. Det kan jo også nevnes at jeg ikke gjør det her når jeg baker. Men nå har jeg mange spill, og dette er et av de. Så singleplayer-spillene blir litt annerledes også i hvordan de er og alt etter sånne. Pluss du redigerer når jeg baker, altså. For det er også en singleplayer-del. Ja, du bruker noe til å komme og hjelpe meg litt med redigering, altså. Ja da. Du har noe dine input på det meste. Sjefen. Nei, men nå skal vi ta møtes i spillet, og så ser vi hvordan jeg fikk han. Det hørtes lurt ut. Og en annen stikende er god grunn til at ting tar uhørveslig lang tid her omkring, er for at vi plages med absolutt alt. Nå skal vi se hva jeg plages med på datamaskinen nå. Dette er spillet som vi setter og spiller på. La meg rette. Satt og spiller på. For hvis jeg går litt hit. Downloading 3%. Hvorfor 3%? Og hvorfor i all verden laster vi det ned på nytt? For det er at like etter at jeg var ferdig å rekorde det forrige klippet her, der Anne stod og filmet, så putt, putt, fisle, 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 kaboom. Ok, det er jo ikke bra. Hva som skjer? Spillet har låst seg, datamaskinen har låst seg, alt mulig sånt, så kontroll alt elite for force quit. Og de tingene der, ja, jo da, det gikk bare greit. Men spillet stod ikke til å berge, så vi var nødt til å rett og slett begynne på nytt. Og jeg kom på 4%. Har rundt om 1 time igjen med nedlasting. Klokka er blitt 17.12. Det vil si at det vil ikke spille noe mer i dag, men vi fikk rekordet en del. Men har det noe å si? Nei. Men hvorfor i hele verden har ikke det noe å si, kanskje du spør. For det at vi har spillet rundt om 30 timer på dette spillet, og de 30 timene er nå, puff, borte. Så hvis jeg skal spille meg opp tilbake og fortsette på det playthroughen som jeg hadde der, så må jeg spille 30 timer nå for å komme til der jeg var. Og så kan jeg begynne rekord igjen. Eller jeg kan rett og slett bare ta og delete alt vi har rekordet til nå, og ta det som en lærdom, at denne datamaskinen her, den lever et farlig liv, for når det blir vinter, skal jeg ta og bære den ut på et eller annet slags ferskvann, så skal jeg la den ligge ut på isen til det begynner å være vårsmelting, og så kan han sakte, men sikkert pines ned, jeg har ikke glemt det. Det har jeg lyst til å gjøre i hvert fall. Neida. Så i stedet for å spille opp til 30 timer, og så begynne rekord igjen, så er det rett og slett bare å slette de rekordingene jeg har, og så begynne hele greien på nytt. Det er nok til at ta en lærdom i tur i de feilene vi gjorde i spillet, opp igjennom, og forhåpentligvis ikke gå i de samme feilene på nytt igjen. Men hvem vet. Men det er i hvert fall litt i tur de tingene som vi plages med i hverdagen. Jep, man kan kanskje kalle det for sånn første verdens problemer, men problemer er det uansett. Men mens datamaskinen står og laster ned 75 GB i bakgrunn, så har vi noe annet som skal vlogges litt grann nå. Og det som skal vlogges nå trenger en advarsel, så jeg tar og legger på en ordentlig skikkelig advarselsskjerm akkurat nå. Morning. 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 Morning.
Og som du kanskje så på advarselsskjermen, så var det noe som kravlet og krøp. Yep. Vi har fått maggotter i søpla, og vi er nødt til å få fjernet de maggottene fra søpla. Matsøpla, that is, ute. Også viktig å presisere. Så vi skal ta og vaske ut av matsøppeldunken, og så skal vi ta og blande ihop noe klorblanding, og så skal vi se om vi ikke får tatt knekken på de stakkars små uskyldige maggottene. Her er veldig mange pittesmå maggotter oppi her, så hvis du ikke liker maggotter eller føler ukomfortabel med sånne ting, se bort nå. For vi er nødt til å få ordnet alt som er oppi her, for de kravler seg ut, og vi har virkelig ikke lyst til at de skal kravles ut. Jeg heller bitte flue som skal komme flygende inn, så her er vi nødt til å gjøre noe. Sånn, nå er vi kommet oss ut begge to og er klar. Egentlig så skulle vi ta 3 minutter på her, og så bort i grøfta, fylle den opp med vatten og kvelde ut et par ganger. Men så var det noen som kom på den lure ideen at du, er det nok å bare kvelde de ut? De kan jo egentlig overleve i grøfta også. Og så kommer flygende inn igjen, eller et eller annet. Nei. Så vi tar også kokser vi de litt grann nå først. Så da er det bare å starte prosessen med å, hva man skal kalle det for, prosjektet ta livet i tur så mange maggotter som overhovedet mulig, for det, at, det har vært veldig varmt, og vi hadde en, blant annet en død måsunge liggende oppi her, og ikke minst var det noen matvareposer som revnet. Jeg lurer bare på om at kanskje det kunne blitt gjort bedre dette her. Men alt i alt så ser den ikke så ille ut. Altså, hva maggotter angår, så har det sett verre ut. Men jeg lurer på om at det er nok. Så, steg nummer 2 i prosjektet Bikvitte maggotter. Det vil være involvert å få trillet den litt grann unna trappa, og på trygg avstand så man slipper å drukne den flue og larver og sånne ting. Jeg skulle bare vente å ane og gå litt unna med den dunken. Til vi kommer dit på trygg avstand, så at vi slipper at potensielle larver driver på larver seg inn i andre huset, for det vil jo ikke være noe gunstig. Steg 3. Kobbel til en slange og strekk den utover. Steg 4. Ta og åpne vattnet. Det kan være veldig vesentlig. Steg 4. Er det vi har kommet på. Overlev naboer som driver på konstante støyer med plenklepping. Bakterien må bo i et nabolag. Det bestandig noen som gjør noe ute. Men steg 4. Fyll dunken med vatten, og gjør det relativt forsiktig. På trygg avstand kanskje, for her ble det jo masse vatten også. Men mer komplisert enn jeg er det ikke. Jeg kommer tilbake når dunken er full. Sånn, over til steg nummer 5, tror jeg det er. Jeg måtte tønge den vannslangen litt ned for å slippe å stå og holde på den. Og nå for å få dyttet ut dette greien, så kan det bli stekende artig, så jeg tror vi skal ta bytte kameravinkel. Sånn, så da er vi til steg nummer 6, og som sagt, dette kan bli artig. Så fremst, det kan jo også bli katastrofisk galt, men hvem vet. Krut er godt! Og sånn blir man kvitt larva. Sånn, så til steg nummer 7, tror jeg det. Rinse and repeat. Bokstavlig talt rinse and repeat i dette tilfellet da. Og forhåpentligvis blir det like artig neste gang å kvelde ut av denne greien. Jeg tror det ble kvitt alt av maggotter og sånt, men bare for å være på en sikker side så skal vi gjøre det to ganger. Ja, da er det bare å, som jeg sa i sted, rinse en repeat. Skal legge frem her. Og så skal vi se om det blir noe like. Vi har skiftet litt kameravinkler for deres viewing pleasure, blir det ikke det? Deres viewing pleasure. Ja, litt blanding av norsk og engelsk. Det blir vel bra det. I hvert fall steker den som er vatten. Jeg vet ikke hvor mange liter de er på det, jeg tror det er. Nei, jeg husker ikke hvor mange liter de var på, men de er ganske store da. Jeg kan sikkert innsvørte et eller annet slags litermål på det. Men det begynner å se bra ut inn her. Jeg har ikke sett noe mer i maggotter, og da står vi alle sammen fornøyd. Sånn, da skal teknisk sett dunken være så ren som den overhovedet kommer til å bli. I hvert fall utifra de midlene som vi har til rådighet her. Vi skal ha litt klor og litt sånt oppi der, bare for å være sikker på at det ikke er noen sporedannet maggotter igjen. Hvis du ikke vet hva sporedannet maggotter er, så er det ingenting. Men du har sporedannet bakterier, men det blir noe helt annet. Og har vi det oppi der, så har vi et desto større problem enn maggotter. Og med det samme man er ute og har hageslangen her, så tar man selvsagt og spyler vinduene litt ekstra.
Og så steg nummer ett eller annet som jeg absolutt ikke har peiling på lenger, for at, da går det helt i ball for meg. Jeg får snurre opp den slangen igjen, og da tror jeg faktisk alt man kan si seg relativt ferdig med det prosjektet ute. Det er bare å få bært slangen på plass, enten i garasjen eller inn. Jeg tror han kan stå i garasjen. Jeg tror ikke det blir frost under alt. I så fall så blir jeg meget og sterkt bekymret. Sånn, og da er vi stort sett ferdige her, og det er bare å komme inn, få laget litt mat, se en film, og så helt på å repetere i morgen. Så da sier jeg bare god natt, takk for at du så på, og vi ses igjen.